Ja, velkommen tilbake i episode 3. Det er oppdrag om enchanting bottles her. Ja, bare ikke der. Ok, så dere har gått og gjør det? Ja. Jeg står her med det hyggelige selskapet. De kommer sjekke over, vet du, fordi... Ok, her, jeg har dem. Siste episode ble jo bra sprengt. Ja, da sprengte jo Vegard brua. Ja, det... Og bare, jeg har en idé, la oss bare se henne. Men da kommer du heldigvis ikke mobs, da. Det skal jeg ha. Ja, men da kommer jo ikke vi, eller da. Det er en kiste her nede. Du, sjekk. Ser du det? Fire resist. Nei, vel. Der! Ingen ville se det. Jeg fant seng. Jeg Hvor? Ser det. Her under. Der, ok. Åja, vi bør kanskje ikke bli dratt ut til siden her, da. Jeg har forresten de flaskene med enchanting. Du kan jo få det, du, Mitch. Ja. Det er ikke noen av dere som har noe til, mat. Oi. Har du det her? Her, Her er det en seng her også, da. Ta de på deg selv. Håper jeg kommer i level 2, da. Ok, der er jeg level 2. Sånn. Da har vi flame, gutta. Da er det bare om å gjøre ikke dæve. Jeg har en... Hei, gutta, jeg har en idé. Hva da? Vi bruker flamebowen, og så tar vi og tenner TNT-en. Ja, det er jo det vi skal. Ok. Ja, det var ideen min. Det var en god idé da, Vegard. Nå er det jo ingen der. First hit! Cat is everything in the house. Ja, men nå kommer vi jo ikke lenger. Jo. Ja, men vi kommer jo ikke lenger. Ja, vi må bare bygge brua. Ja, jeg har talt hjertet, så dere må har dekke noen, med det. Jeg tror ikke det kommer noe... Det er en spawner borte ved den der gaten der borte, da. Fy. Jeg klarte den. Nice. Tror jeg klarer den på andre siden der. Vent da, la oss se. Den var ikke langt unna, tror jeg. Nå treffer jeg den. Oh, du må ta den der spawneren her. Hjelp. Den har jo ikke TNT. Nei, jeg vet, du må nesten... Det var den jeg brukte å sprenge brua. Nå kommer det creepers. Jeg prøver å ta den. Ah, kanskje bak deg! Bak deg! Skal prøve å få den til å spreng... jeg lever! Jesus. Men brua vår, Vegard. Du gikk i veien. Ikke si det kommer noen nå. Nei. Du gikk i veien. Jo, der kommer den. Åh! Dette lover godt, gutter. Nei, vet du. Jeg klarer det her. Jesus. Jeg har bare et halvt liv, jeg. Hvor er... Jeg liker hvordan vi alle... Jeg tør liksom ikke å bære på denne bua her, tilfell jeg døver. Du blir helt klart inn til meg, du vet jo hvor god jeg er. Ja. Det er han med 15. Hvor er det? Ok, her er den spawnen. Ja, jeg tok den. Så nå sprenger det. Det er litt sånn der... De her løper jo løpsk. Hva er det som skjer her? Har noen av dere en pickaxe? Nei. Egentlig ikke. Men jeg legger denne her... Nå går jeg for det. Jeg går for det, gutter. Ok, gå for huset, så tar du og plukker opp den pickaxen som er rett innenfor der. Og så kommer du ut igjen. Gå for det huset! Ja, inni der. Inni der. Jeg er inni der. Jeg er inni i labyrint, et eller annet. Det er dritmange folk inni det huset. Oi. Det er der vi har pickaxe og sånn der. Kom igjen da. Men det er en... Se her. Hvis jeg... Jeg ødelegger den der. Hva? Oi. Jeg kommer ikke så langt inn i det huset, jeg. Jeg gir deg det jeg har, altså. La oss bare lage en chest her, da. Hvor er det? Og så kan vi løpe og go for de der greiene inne der. Nei, inn. Ja. Det gjør jeg, altså. Sånn. Så bra gikk det. Ok, nå satser vi her. Det var ett litt av skeletten der. Og du holdt på! Det er litt mange folk inne i et sånt bibliotek der inne forresten, Tobias, hvis du er der. Oi! Var det her i stedet? Nei! Spak eller noe sånt? Hæ? Har du trykket på en spak? Fordi sånn her så du ikke... Åja, det er bare creepers som er sprengt. Ja, det er det. Bare vent til du kom litt lenger opp. Det var en sånn kjedereaksjon der oppe. Nei! Nå er det jo høl i bakken der da, så nå er det umulig å komme seg inn. Jep. Nei, jeg vet ikke hvordan det her skal gå. Vi har dabba sånn 100 ganger allerede. det her er vanskelig, ass.
Vi skal ikke prøve oss på blå, da. Jo, vi gjør det, og så ser vi om vi får mer energi. Jeg er inne i huset, jeg skal prøve nå. Ok, gjør det. Ja, det her... Nei! Ok, glem det, dette funker ikke. Så vi går på blå. Ja, her er det ikke så mye, det er bare hekser og endermans. Det er det verste. Hittil i hvert fall. Hekser. Jeg tror det går an å gå her. Nei. Tror du ikke? Nei. Det var jo bare hardcore shit, da. Hele mappa er hardcore. Jeg ser dere ikke. Si hva slags sånn difficulty man har. Ok, her er det en kiste. Og det er jo en trapp her, da. En øks, en potion of strong, et eller annet. Og ja, det er en... vi betaler en spawner her, tror jeg. Jeg driver og slår den. Og så trenger vi torches. Vi slår den. Og så trenger vi sverd også, gutta. Og så trenger vi pickaxe, siden det tar jo 100 år med fists på disse... Ja, vent. Vi må nei, bare bygge oss helt opp. Så bare gå tilbake, gutta. Opp igjen? Ja. Hva tenker du vi skal gjøre? Jeg tenker at vi... Eller, bare stå der, jeg kommer to sek. Med litt sånn stash. Med litt stash? Får vi stå her og banker dem litt. Stå og dasker dem litt. Stå og daske. Det ordet. Er det lyseblå vi er på? Ja, nei, det er mørkeblå. Jeg fikk knockback på øks. Jeg vet ikke. Lyseblå, ja. Mørkeblå, det er vel nei, det. Nei, jeg er her nå. Oi. Jeg smite en knockback. En og sharpness en på en øks jeg fikk. Den er jo... Så jeg kan daske dem langt vekk, ikke sant? Nå ble det litt mer mobsende det her, da. Og du skal lage sverd eller et eller annet. Pickaxe. Jeg må lage pickaxe først. Ja, lag pickaxe, og så tar du den spawneren som er rett ned her. Det er mange spawner som er rett ned her. Oi, og så er det den der, det er en sånn der spawner over her, er det ikke det? Sånn skeleton. Og så kan du få den her av meg, Mitch. Der. Potion of Strong Man. Du vet. Åh! Jeg har noe greier her. Ja, var det ikke det du har, da? Var det ikke Strong Man? Jo, det var Strong Man, men det er jo... Har noen en chest, eller? Åh, ja. Nei, jeg har faktisk ikke det. Jeg liker hvordan det er en pil midt oppå huet. Ja, det er det. En antenne. Nei, nå ble den borte også, så gjør den. Det, jeg har masse stiger da, hva trenger vi det for, tror du? Sikkert komme oss opp et eller annet sted. Åh, nå kommer en liten krabat her. Åh. Jeg slår den unna, jeg. Sånn. Dasken vekk. Dasken. Ok, da har jeg tre sverd. Åh, så sykt digg. Og så lager jeg pickaxe. Jeg tror vi kan komme langt bare med bra tools og... Eller bra tools og liksom sverd. Ok, der skal jeg bare løpe ned og ta den spawneren, eller? Åh, der er sverd, det er ok, ja. Der går vi. Ja, men da skal Vegard også ha en pickaxe. Ja, takk. Ja, takk. Men jeg tror du vil ta den der spawneren borti der, Tobias. Her sånn. Det er en der sånn over der. Du kan bare parkour bort her, sånn som... Ja. Sånn som pros her gjør det. Ja. Ah, bort med den! Bort med den! Og det kom bak deg! Der, og bak deg! To! Åh, herregud! Hva driver dere med? Tok vekk. Det var den kista jeg tok, det her. Åh, jævlig du. Åh, fy. Gutta, kommer du ned hit? Sånn at vi får et atspå her. Jeg må bare regene litt liv. Ja, har du noe liv? Ja, jeg er nesten fullt med. Oi, jeg holdt på å slå deg, jeg. Ah, ok, sånn, nå kommer jeg altså. Her er det mer kull og sånt. Åh, creeper! Ja, prøv å ta kull mens vi står her og defender. Ok. Åh, fy. Har du noen mat jeg begynner å... Nei, jeg har jo mat kjærl, hva er det du sier? Nei, jeg har ikke noe mat, jeg har bare rotten flesh. Åh, det var like før jeg slo deg. Eller jeg har faktisk så slo deg. Hvem er det som tar coal egentlig? Jeg. Det er deg det. Dere plukker opp, jeg vet det. Oi! Nei, ai, sorry! Og det er noe hekser der. Jeg vil ikke gå ned, ærlig. Nei, jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Hadde vi... Det er en spawner her, spawner her. Dæven! Hadde jeg. Spawner. Nei, jeg ble også tatt! Hvor er denne heksa? Der er den! Den lille djevelspåne. Vent da, vi må... Skal vi gå tilbake? Vi går tilbake. Ja, ok. Ja, jeg dør, ass. Jeg dør. Ja, prøv å løp. Gutta, kom igjen da. Åh! Herregud, altså. Noen som trenger mat, eller? Ja, jeg trenger mat. Her er det en sånn porkchop. Ja, og så har jeg en rotten flesh her. Oi, de kommer. Oi, shit. Åh, jeg er så død. Nei. Åh, nei! Jeg hittet deg. Sorry. Men hadde noen coal?
Nei, ja, det er vel han. Hvor mange er det? Det var 5 jeg fikk da. Ja, men det er nok til 20, blir ikke det? Jo. Vet du hva, dette området her ser fælt ut, ass. Ja, men altså, det ser ikke vanskelig ut her oppe nedfra, da. Nei, men når du er nede, så er det bare verste stedet på jord, ass. Oi, fy. Hoppa du ned? Åh, jeg har noe hittet meg i lufta, så jeg mistet masse hjertet. Gjorde jeg? Ja, men jeg vet, jeg tror ikke det var deg da, hadde vel stått at du er sist av meg eller et eller annet. Åh, ja, sånn er. Men er støffet mitt der da? Ok, det er jo en spawner rett her da. Det var feil sted. Oi, det er en kiste her også. Åh, hjelp, ok. Åh, nei, ja. Det er sånn spider-jockey-fyr her. Åh. Er det spider-jockey? Ja, det er sånn jockey-spider her. Åh, der ja. Hoppa meg. Hvor er det? Har noen sverd og pik? Eller sverdet mitt, i hvert fall? Jeg tror jeg har det. Tror ikke jeg plukket opp noe. Vent da, nei, jeg har ikke det. Da skal det ligge her. Et eller annet sted. Hvis ikke det er faen... Åh, nå dør jeg. Nå dør jeg hvis jeg... Nei, jeg gjør ikke det. Men det er en kiste her. Her borte. Jeg trenger et våpen. Åh, jeg ser en kiste her også. Ja, det er den jeg mener. Jeg ser en kiste. Er det noe bra inn? Åh, jeg dør! Åh, det er masse greier! Åh, nå er det... Jeg løper, jeg, tror jeg. Nei, ok, det var ikke lurt å løpe. Det var ikke lurt å løpe. Herregud. Nå er det jeg som dør. Dette er sinnssykt vanskelig. Nå er det jeg som dør. Nå er det jeg som dør. Åh, nå kommer det creepers, gutter. Oi, kom, nå er det jeg som dør. Nei, nå, kom! Nei! Hvordan det var du? Jeg er inne i veggen. Men hva var det i kista? Det var... Alt det støffet hadde jeg på meg. Jeg ser veggen her, så jeg bare... Ta plukket opp. Jeg har tinga. Jeg kommer til starten her, tror jeg. Ja. Men jeg tror faktisk vi må bare rushe og så finne en eller annen dør. Ellers så kommer det aldri der til å fungere. Nei, jeg kommer til å ta det. Vi skal gjøre sånn som vi gjør nå. Og så her, vi burde egentlig lage en kiste, legge det der dritt vi fant det der, hva heter det? Da trenger vi, hva heter det, wood? Ja, det kan jeg gjøre. Jeg har jungle wood planks, sa jeg. Har du det? Hvor mange da? 16. Ja, lag noe kult. Nei, vent da, jeg har en kiste her. Jeg bare tar den her. Jeg lager et sverd til. Er det noen av dere som trenger et nytt sverd, eller? Nei, mitt er helt fullt, så. Sånn, nå har vi kiste bak her. Ok. Da putter vi bare alt inn. Alt man ikke trenger. Var det noen som tok opp torchene? Jep, sånn, det ligger der. Ja, jeg har torches her. Ja, bare ta med de og møte meg inn i der. Jeg tar med meg litt... Åja, du bare rusher på, du. Gærning, du skal se alle som løper etter deg, du. Ja, jeg driter i den chesten her nå. Ja, kom igjen. Ok, jeg løper etter deg. Eller jeg løper andre vei her, faktisk. Nå vet jeg ikke hva dere driver med, men jeg er her og tar det rolig, liksom tar og... Åh, kom igjen! Crafter... Hvor skal vi? Jeg vet ikke. Hva? La-la-la-la-la... Åh, du følger etter meg! Ok, her er det masse bottle og forstanding. Åh, Gud, jeg trenger jo mat. Følger de etter deg? Åh, så herlig, for da kan jeg ta de spawnerne som er. Jeg gjør det. Jeg står her og har litt sånn der utkikksjobb. Ok, nå følger de ikke etter meg lenger, nei. Hvor er det dere har stikket igjen da? Åh, jeg fant ut hvor vi skulle, tror jeg. Hvor da? Det er inne i et sånt høl i veggen her. Hvor er det dere er da? Vi er på andre siden av det castlet. Næsj! Combat low. Ok, nå får vi mer tresverd og bue og piler og... Nei, folkens, jeg tror jeg tar det litt ro. Tar det rolig, du, ja? Nei, men det er jo... Det er godt å høre, du tar det rolig. Hvordan gikk det der? Hvis jeg kommer meg tilbake nå, så er jeg masse digg å legge i kista. Hvor lenge har vi recordet nå? Det vet jeg faktisk ikke. Jeg har faktisk ikke kontroll. Nei, hvis ikke han har kontroll, da har ingen det, ass. Det er som vanlig for oss, det der. Her er gravlaget spesial. Å, fy. Ok, vent da. Åh, her er alle tingene mine. Yes, nå får jeg masse bra i kista her. Åh, shit, hjelp. Hjelp. Mamma. Mamma mia.
Efficiency 2 fikk jeg på en bok nå. Fikk du det? Ja. Åh, shit. Og så har jeg fått 9 Bottle of Enchanting. Det er 3 til oss hver, det. Ser? Ja. Så sykt. Jeg vet ikke hvor trygt det er å gi det til deg da, Vegard, men... Det er sant. Vi overlover det. Jeg er level 4 allerede, da. Ok, der kommer kameraet. Hvor er... Vi trenger egentlig en enchanting table, da. Nei, jeg er så det. Ok, når du kommer hit da, så har du en presang i spawnen din. Sånn. Har jeg en presang da? Hvem er det som har lagd sånn to sverd som er sånn i kjesten her? Det er ikke lagd, jeg fant i en kiste bort på her. Oi! Den der potion of strongman er jo syk, da du får bare instant damage når du tar den bare med en gang. Og så får du liksom strength 2 og speed... Herregud, har dere sett hvor mye zombies og sånn der er nede nå? Nei, vet du hva? Jeg tror vi skal kjøre en litt annen... taktikk. Ja, det var det jeg prøvde på. Jeg prøvde å grave meg rundt siden her, nemlig. Ja, men altså, jeg vet hvor vi kommer inn i den der... inn i slottet. Jeg tok spawneren som var der. Hvis vi tar og graver... Det var her sånn jeg der var, skjønner du? Ja, det var gravde rundt her. Å, se du er lura! Nei, men se på han da. Jeg kommer med den heksen som står der. Jeg har jo pil og bue, jeg vet. Hvis nå tror jeg de targeter meg. Hås da, Vegard! Åh! Nei, vær snill. Jeg vil ikke mer. Jeg vil ikke mer. Jeg orker ikke! Jeg tror jeg klarer å hoppe opp i slottet. Jeg klarer det. Ok, ta den spawnen okay. Av de skeletonsene. Jeg prøver. Har noen her mat, eller? Nei! Ok, det kommer masse zoom. Slå dem. Ja, jeg slår dem. Sånn. Ok, du klarte det. Og så er det en spawner. Ok, det er en til nedi her. En nedi her. Okay. Vi må ta den. Ja. Ja, men, hvordan kommer jeg med? Ok, sånn. Jeg tror jeg klarer å ta den. Jeg er ikke helt sikker. Ok, der oppe er det masse... Det er samme på alle de 4 greiene. Jeg trenger mer liv, jeg sier. Nå sliter jeg skikkelig. Vi må ta den der. Ok. Hvor er dere? Vi er inne i den der slottet. Jeg kommer litt nå. Har noen av dere noe rotten flesh eller et eller annet? Nei, jeg har ikke noe. Eller jo, jeg har en rotten flesh, men... Ok, det er spawner her også, jeg også. Hei, ja. Å, fet. Jeg trodde du var... Jeg har 1,5 hjerte, ass. Da er det sikkert en opp her også. Ha? Hvor var det han sto henne? Å, jæklig. Her var det jo lite folk da. Gå ned. Jeg står her og spiser det. Nei. Sånn. Nå er jeg stengt inn i dette tårnet, ja. Nei, gå vekk. Jemen. Ok, oppe her. Ok, så hva er det? Hvor er det vi egentlig skal? Jeg tror vi skal inn i det tårnet, eller altså det castet, så må vi bare gi kjelleren eller esperen. Ja, det er mission 1 hvertfall. Ok, slår du den mens jeg tar den. Sånn, og så er det noe i den kisten. Og det er masse blocks. Blokk, hvor er det? Det er på andre siden. Vi må gå ned. Herregud, jeg dør. Oi, vi må ikke helt ned der, ass. Der er det mye zombier, så jeg. Ok, så nå rusher jeg ut her, tar han der fyren. Jeg må regen litt liv, jeg nå. Ja, nå er jeg altså. Fy, det var evig mange folk nede her, da. Ja, det var der vi sa bare, der skal vi ikke gå ned. Første mål når du kommer over. Ok, jeg er inne i det neste tårnet. Jeg tok vekk spawneren. Nå er det opp her, da. Jeg klarer å ta alle her nede. Tar du vekk spawneren oppe hvis jeg slår dem? Ja. Ok, det var bare en her, så bare ta den. Jeg tar den. Og så får vi en blomst til. Det er en sånn samme greie som jeg hadde. Vil du ha den? Det er din. Ja. Nei, vent da, vi går ned og gjør det. Her er det tryggere. Det er masse stash oppi her. Her, sånn. Fy. Oi, har du sett den chesten i midten? Nei. Hvor er det du ble hittet fra? Ja, det er nok woolen. Ja, jeg kommer og tar den her. Hvor er det jeg blir slått fra nå? Men hvis vi får den ullen, så bare stikker vi, ikke sant? Ja. Eller skal vi prøve... fy! Eller skal vi prøve å finne alle hemmelighetene her? Jeg trenger hjelp. Ja, hvor er du? Han er på andre siden av det. Der, ja. Nei! Hva? Skjedde det der? Hvordan er det begge, da? Og jeg var ikke i gang med han, jeg var jo rett med deg! Ja. Nei, vet du hva? Jeg kommer nå, så det er null stress. Men nå har, vi jo egentlig gjort det området, da. Nei, ikke helt. Vi må ha den volen og ta litt mer av de spawnene. Jeg tar med en øks.
Hva driver jeg med? Og jeg regener ikke liv, og jeg er midt i nær. Hva er det du? Ok. Jeg skal få tilbake greiene mine, ass. Åh, jeg vet. De er her. Noe av det, hvertfall. Det var ikke mye. Nei, jeg tror det meste er nedi der, nedi den pitten der. Vi burde komme oss nedi der og skaffe oss. Nei, vi skal ikke nedi der, ikke jeg i hvert fall. Oi, der er en kiste ned. Liksom. Det var ingenting i det. Det var ingenting. Jeg har et liv igjen. Jeg tør ikke mer, ass. Og ærlig. Ærlig ikke. Vi må ta alle spånerne. Vi var jo godt i gang med det. Nei! Ok. Hvorfor plutselig blir jeg dobbelt hittet når jeg ikke er i nærheten av folk? Oi, hva var det som var her nede? Det var noe... Oi da, vet du hva? Nå dør jeg. Jeg er så død. Jeg trodde jeg hadde dødd mest, eller det jeg ser på siden. Men vi må gå på andre siden. Nå må vi ta de greiene her. Vi må ta ferdig spånerne som er oppe her. Ja, jeg tror vi må gjøre ferdig det. Alt. Men er vi ferdige med den oppe her? Det er vi, ok. Nå, jeg kommer straks. Den siste er ut der. Oi, ja da. Nå kommer jeg opp her. Det spåner jo bare flere, for det stopper jo ikke. Nope. Ikke åpne opp den døra der, da dør jeg. Gjør du det? Nei, ikke åpne, nei! Jeg åpner den ikke. Jeg dreper. Å, du slår gjennom der, ja, ok. For det er inni det tårnet der, det er siste spånet. Ok, jeg gjør dette for dere, gutta. Jeg gjør dette for dere. Nei, det var jeg som skulle. Ok, jeg løp rundt. Vet du hva, jeg... Nei, nå dør jeg, dør jeg. Jeg vil ikke dø! Jeg bare sier hva konkurransen er, det er å ha flest død. Nei! Nei! Hva da? Nei! Det er ikke det! Faderulle. Hvor er du nå, Mathias? Jeg er oppe på toppen her. Nice. Nei, nå gikk jeg i lilla igjen. Å, er det mulig? Å, Gud. Nå gjorde jeg noe jeg ikke burde ha gjort. Vi kommer oss gjennom her. Åh, er det bare jeg som roter meg bort til den spåneren her? Ok. Jeg liker at det er en spåner her, sånn. Nå har vi ikke... tatt alt. Nå er det bare å ta... Oi, det er pickaxe min. Yes. Har du tatt? Nei, men... Åh, hvordan kommer jeg meg til det stedet nå? Ok, jeg går her. Okay. Og så er det blå. Ja. Jeg tror jeg får de der greiene nå. Åh, jeg har 44 piler, jeg. Åh, jeg fant det. Da er det bare nei, å stikke ut. Vet du hva, da, det her gidder vi gidder ikke å være her mer. Nei, nå, men nå har jeg fått blå, så nå er det bare å stikke. Har dere plukket opp støffet mitt? Nei. Ja, jeg har tulipanen din. Slapp av, den er med oss. Ja. Men, nei, men da sier vi det sånn, gutta. Nå har jeg blå. Da er det bare å komme seg trygt tilbake.